Oppvarming. Ja, oppvarming. Det er vel en 140 bare, tror jeg. Hvor tungt går du? Det er alltid kroppen som bestemmer hver økt. Men det her er siste fulle strømmøkta jeg har for Usbekistan. Som er nå om en uke, cirka? På ukes, på lørdagen. Så jeg kjente å gå litt lettere enn jeg normalt sett gjør, selvfølgelig. Men her går det sånn passe høyt likevel, så jeg kjenner at liksom overskuddet er der, og feelingen på øvelsene sitter bra. Så du kommer kjøre gjennom alle de øvelsene nå som du skal ha neste uke, da? Ja, sånn er alt utenom stokk og sånt som kjørt noen år siden. Kjørte jeg stokk og pressøktinga siste. Så i dag blir det alle de andre. Og så ligger du da formmessig nå, føler du? Nei, jeg har hatt farang for en par uker siden. Da forsvann det ganske mye trykk, men jeg håper og tror at det blir ganske bra, men det er jo NM om noen måneder som er hovedmålet. Så du tar Usbekistan som en oppkjøring, på en måte? Usbekistan blir som en liten formtest, liksom. Ja. For det var mange av øvelsene i Usbekistan som vi skal ha på NM. Ok. Så det er en fin test å sjekke hva jeg må jobbe mer på, og hva jeg kan jobbe litt mindre på. Mm. Så det er sånn jeg tenker med den konkurransen her, da. Så vi får bare se. Jeg håper selvfølgelig å gjøre det så bra som overhovedet mulig, selvfølgelig, men jeg er ikke sånn fammeform som var på NM i fjor, og VM, det vet jeg. Men det kjenner seg. Pressingen min begynner bra etter operasjonen i handen, og så jeg begynner å få trua tilbake nå. Jeg gjør det. Spennende. Ja, vi har det. Men du visste ikke, eller du hadde fått greie på at det skulle være noen andre øvelser nå først i Usbekistan? Ja, jeg fikk vite for kanskje 6 uker siden at det skulle være visse øvelser. Og så fikk jeg vite for 2 uker siden at de øvelsene ble ikke noe av igjen. Så trent på feil øvelser. Eller jeg trent på øvelsene jeg fikk beskjed om å gjøre, da. Ja. Fikk jeg kontrabeskjed for en par uker siden, liksom at mesteparten var byttet ut, da. Så da det blir det enda litt dårligere oppkjøring, sånn sett. Mm. Da håper jeg at det likte alle, da. Det er alle som har fått den kontrabeskjeden på samme tidspunkt som jeg gjorde, da. Så ingen andre har noen bedre fordeler enn jeg hadde. Men fikk du beskjeden, eller fant du ut det selv? Jeg fant ikke ut det selv. Jeg så det på internett. Så det på ironman.com. Bare tilfellig. Så jævla flaks at du så det, da. Ja, det var flaks at jeg så det og fikk vite det. Sånn er jeg ganske ofte i strongman, da. Det er egentlig kanskje bare Norges egneste mann, sånn sett, og verdens egneste mann som er best i forhold til å si fra med øvelsene i god tid, og at det øvelsene holder seg. Men som regel så blir det nesten alltid en eller to øvelser som blir forandret tett imot konkurranse. Men denne gangen her så ble mer eller mindre alle øvelsene forandret, så det ble litt ekstra spesielt, da. Hvor mange øvelser er det totalt? Det skal være 6 eller 7, så jeg vet ikke heller ikke eksakt hvor mange det skal være. Det sto bare at her er det 7 øvelser, og 6 av de øvelsene skal vi ha. Så hvilke av de 7 som sto på nettet, det vet jeg heller ikke. Det er en som ikke blir, men jeg må trene på alt. Ja, ikke sant. Så jeg har da gjort det de siste 2 ukene, og trent de øvelsene som sto der. Og nå har jeg liksom
fått til å kjøre skikkelig bra oppkjøring på de løsene, men jeg håper at det ligger litt I kroppen fra før. Det jo sånn veldig at jeg trener som regel alltid på de øvelsene som skal være I konkurranse. Jeg trener veldig sjelden på andre ting. Det eneste jeg gjør off-season som regel på høsten og kanskje I januar og februar, så trener jeg på alt sammen. Men etter det så trener jeg egentlig bare på de øvelsene I de konkurransene som jeg vet jeg skal være med I og gjøre det bra I. Da. Riktig. Så bryter jeg og kan gjøre egentlig. Så noen av de siste ukene rett før konkurrensen, det liksom, det kun strongman øvelse du kjører, eller kjører du på gym også? Kjører jeg litt grann gym også. Men det siste, for min regel da, siste seks uker, fem-seks uker før konkurranse, så det mer strongman, ja. Begynner som regel alltid oppkjøringen min mot konkurranse på mer på gym og mindre strongman, og så går det gradvis over til mer strongman og mindre gym, da. Det liksom å bruke gymmet bare for å få opp litt mengde og litt sånn grunnstyrke, da. Riktig. Og så fører jeg bare sakte, men sikkert over til strongman, da. Så jeg kan gjerne begynne med tre økte på gymmet og en økt strongman til å begynne med. Så snur jeg det hele veien rundt, og det blir en to-tre økte I strongman, og jeg gikk inn på økte bare. Det blir cirka fire økter I uka I hvert fall. Ja. Ja. Jeg har som regel trent andre hver dag, ja. Så det cirka fire, ja, fire økter I uka. Når man trener strongman, så må man ha pause og restitusjon. Selv om du trener veldig lett strongman, så tar det på hele kroppen, og sentralnyresystemet tærer på det hele tiden. For sånn som på gymmet, så kan du kjøre biceps, og så bruker du egentlig bare biceps. Ikke sant. Når du kjører strongman, selv om du kjører lettstein, så bruker du jo beina, ryggen, armene, skuldre, alt sammen. Så det veldig fort at kroppen blir sliten av strongman-trening, da. Derfor bruker jeg mindre strongman å begynne med, og tar bare siste uka med strongman. Her har jeg kjørt mye strongman I hele perioden oppkjøring, som som regel en 8-10 uker. Så har jeg helt sikkert kommet til å bli alt for sliten på slutten. Så jeg kjørte hele tiden. Så derfor så deler jeg opp det sånn, da. Eller det jo en Børge Fagerli som deler opp hvordan tema. Det han som styrer? Han styrer all trend. Hvor lenge har du jobbet med Børge nå? Jobbet med en egentlig sånn løst og fast siden kanskje 2007. Men I mellomtiden så har jeg jo hatt sykselstyrken og hjerneinfluensa og sånne ting som har holdt meg litt bort. Så de siste to årene så har jeg vært seriøst bare med Børge, for da har jeg vært I fin form hele tiden. Og det har vært mye hans trening og hans oppsett som har gjort at jeg har blitt så god som jeg har blitt nå. Og jeg veldig avhengig av å ha et program. Jeg kan ikke trene på følelser bare. Jeg må vite hva jeg skal gjøre og få beskjed om hva jeg skal gjøre. Da fungerer jeg bedre. Jeg bare en god soldat. Bare ordre og utføre. Så Børge har hjulpet meg mye der. Så før det så trente jeg en styrkeløpprogram sånn som Dittmeier og slike ting. Men det funket ikke så bra sammen med strongman. Det ble for mye tung trening på gymmet og sånne ting, men Børge har et opplegg som har funket mye, mye bedre. Så har blitt mye mer bedre I alt, da, som gjør at jeg har vunnet. Ja, du hadde tre andreplasser I Norges sterkeste, og så ble du ut. Ja, og var med tre øvelser, og så hadde jeg faktisk en fjerdeplass og to andreplasser. Og det som nå I strongman, og nivået begynner å bli så høyt I Norge og ellers også. Det holder egentlig hvis du topp tre I alle øvelser, så vinner du som regel. Og det som avgjørende å være nummer én hele tiden, eller være topp tre hele tiden for å bli nummer én. Så da må du være god I alt. Det hjelper ikke å vinne stokk, og så det på siste plass I neste øvelse. Liksom, da har du tapt alt poengene, så du topp tre hele tiden, så vinner du som regel. Og da gjelder det jo. Det som nøkkelen I strongman, å være god I alt. Ikke være god I en eller to ting, men være god I alle ting.
Vi kjører på Brian Shaw. Brian Shaw vann ikke mange øvelser han heller I World's Strongest Man. Men han vann til slutt. Og det bare fordi han var oppe I toppen hele tiden. Ikke sant. Så det det som det. Hvor mye det på nå? Nå det 260. Jeg bruker noen 40 kilos plata og sånn, så jeg slipper å få spille vekter på. Det ikke den beste joken, for den veldig... Veldig usabil, men... Egentlig så alt det vi har egentlig litt verre enn på konkurranser. Men det ikke en fordel å trene med utstyr som litt skranglete I forhold til... Jeg lager ting nesten, eller vi lager ting nesten sånn på prinsipp egentlig. Ja. For å trene med dårligere ting. Ikke sant. For da blir vi I hvert fall gode, så gjør det bra på de tingene her, så gjør vi I hvert fall gode på ordentlige ting. Mm. Sånn som en joken her, så føler jeg damen at hvis jeg går med en 3,50 på joken her, så tilsvarer det cirka 3,80 på Norges 60 mann joken, liksom, for den helt fast stødig. Mm. Mens den her litt mer vingrått når det går. Ja. Men fordelen at du får trent opp stabilisjonsmuskulatur, så det blir bedre. Samme med stenene våre, så større enn de stenene som brukes til vanlig. De første småene her samme størrelse med de som vi bruker borti der, legges borti der. Større enn vanlige stenene. Så det gjør at de også blir verre å løfte på. Verre å få tak på. Hva skal vi bruke konen som vi bruker, og som jeg skal kjøre etterpå? Jeg hekter bare med kjettinger og sånt. Vinglinger fær egentlig overalt. Vi har også yoke race, men jeg hekter bare med kjettinger som også vingler overalt. Ja. Alt sånne ting har vi bare for å trene opp støttemuskulatur, som vi avhengig av I stormen. Mm. Jeg har sett mange sterke, sterke folk. Som har vært med I strongmen og knukket bare sammen, for de har ikke stabilisjonsmuskulatur. Sånn som NKF, for eksempel Nils Kjetil Sande, som Norge 60 mann minus 105. Han slår jo flere store gutter på gåvelser. Og han jævla sterk I kåren og rask. Mm. Og slår gutter på 140 kilo, liksom. Det skal egentlig ikke være mulig I teorien, men han gjør det. Og det bare fordi han sterk stabilisjonsmuskler. Så det lønner seg å være bra. Spesielt I det. Og så trener jeg på det også. Det unge gutter som med her, og trener jeg veldig mye på det da. Få dem til å bli sterke støttehusstruktur. Det som gjelder mye strømme, altså. I hvert fall på gåing da. På gåing, sånn er det. Mm. Det som gjelder kanskje folk I Norge, folk sliter mest på fart og stabilisjon I gåing da. Det ikke så mange som skikkelig rask I jobb. Utom meg og Skog da, og rask hånda da, men litt på. Ellers så de litt samme I farmer, så jeg jo rask og god. Ja, men Bas slo meg I vennene I fjor. Det var bare engangstriffet, se. Det litt sånn, skjer det på steinene nå, liksom, at jeg rask på stein og sånne ting der også. Alt som har en røring, da rører jeg meg, men faktisk så jeg god, liksom. Det har med å trene veldig mye på kormuskulatur og stabilisjon da. Børge setter opp flere sånne øvelser som går mye på kor og stabilisjon I mage og rygg da. Ja. Mye forskjellige versjoner på planke og landmark som vriing og alt mulig sånne ting setter opp mye av. Som gjør meg enda sterkere da. Ja. Det hjelper på det selvfølgelig, men til syvende og sist så må du jo trene øvelsene som du skal gjøre. Selvfølgelig. Jeg trener mye uten belte og har bare liksom varmebelte på. Trener mye all oppvarming og sånne lettere vekter, både I mark, knæbøy, pressing, stråmanøvelse og alt sånt. Jeg trener mye uten belte. Mm. For å, da må magen strammes mer og jobbe mer for å holde deg stabil. Så jeg bruker egentlig belte bare når jeg kommer opp I en viss vekt, liksom, sånn at jeg får bare beskytte ryggen og sånne ting. Da. Så det viktig det også. Det må folk trene, og folk glemmer det. Folk tenker bare, ja,
bli sterkest mulig og sterk, liksom. Vel og fint det, liksom, men det hjelper ikke å løfte på ting hvis ikke kan gå fremover med det. Nettopp. Eller gå til siden, liksom. Det, altså, du må røre deg med den coveren du har, liksom. Så det hjelper ikke å stå rett opp og ned og løfte bra markløft når det jokeplays etterpå. Du stabber og går 20 meter på 20 sekunder, liksom. Så kjenner gutta å springe ned på 11-12 sekunder. Så det viktig. Folk må tenke på det. Skal jeg gå siste sette på 380. På den konkurransen i Usbekistan så skal jeg ha bare 330. Det tror jeg er faktisk i Usbekistan, men det pleier å være tyngre enn det. De gjør det. Derfor så mistenker jeg at det er noe spesielt vi skal bære. Altså, jokevis kan være alt fra bare vekter som sånn her til kjøleskap og motorsykler på hver side og alt mulig rart. Så når de setter opp på 330, sånn som det står da, så mistenker jeg veldig at det er noe spesielt luft som er mer jævlig å holde balanse på. Så da kommer stabiliteten inn i spillet igjen, ikke sant? Det gjør det. Derfor har jeg sett meg at de har satt vekta litt rønn ned. Så fordi normalt sett ute i verden nå, så er det jo minimum egentlig 380 man skal gå med nå, egentlig, som er det minste, eller meste, ja, minste vekta. Som regel også, mestvaktel egentlig ligger på 410, egentlig, nå faktisk. Tøngste jeg har gått i konkurranse med er vel 430, tror jeg. Det tøngste jeg har gått da, men som regel så bruker jeg være 410. Enten da på 20 meter, eller hvis man har konkurrert i Sverige, så var det 4-15 for 15 meter. Skal vi snu og 15 meter tilbake igjen. Så vekta bruker jeg som regel å rigge på rundt 400 kilo som regel. Så derfor er det veldig sånn mistenkelig da, men satte på 330 bare. Når det er liksom gutta som Kevin Nye og Mark Felix og han polakken som er Radowski, som er så jævla god og som skal være med. Han setter bare på 330, liksom. Så, men vi får se. Jeg vet ingenting. Jeg vet ikke. Vi må bare prøve. Vi ser hva som skjer. Skal jeg bruke. Og så er det vekta, og så går jeg der. Jeg har litt problem med det ene kneet. Det var litt vondt på overkjø av kneet, så på sånne vekter så kan jeg noen ganger at jeg bruker bind faktisk også. Ok. Kjører litt bind akkurat der jeg har smerte i kneet da. For å hjelpe å stabilisere da. Sånn ikke blir verre for at knærne mine begynner å bli råttende egentlig. Ja, det er litt belastning på da med ukene. Veldig belastning når det går med det her og kjører mye knæve og sånn i tillegg og sånn, så det er knærne får kjørt seg der. Det er knær og rygg liksom som får kjørt seg veldig i stormen da. Så begynner jeg å få det til å fungere liksom, men jeg kjenner bare at det sånn oppvarming her nå, så biter litt i knæet. Setter foten, så biter litt i knæet. Og noen treninger så går det helt fint uten smerte, og noen treninger som nå, så biter litt. Så da bruker jeg bind da, bare for å hjelpe å avlaste det knæet litt. Sånn at det ikke blir verre, for man må være litt smart når man blir gammel, skal jeg si. Når jeg var ung, så kjente jeg ingenting. Jeg kjente at gutta hadde trent, og sånn. Jeg skjønte ikke hvordan jeg klarte å få vondt, og sånn. Jeg snakket med Olav Dahl og gutta der. Nå skjønner du det. Og søyt og bare seg, bare, hva faen er det vi snakket om, liksom? Jeg bare vent, vi tredje det jo, liksom. Nå er jeg tredje, så nå begynner jeg å skjønne litt hva jeg snakket om. Knett? Ja. Tårlig.
inne bare jeg hadde jo på en parti uka siden, så det er ferdig? Nei, ja. Klarte nesten ikke å bøye knæle fra å fylle opp med vann. Så det kommer og går da, så er det veldig så spesielt. Jeg vet ikke hva som er gærlig, liksom. Eneste jeg vet at det kjennes som har en pose med sand inni. Hva håper det blir bra til lørdag, da? Jo, det som jeg sier, altså. Vi har kjørt jobbkvist i morgen, plutselig. Så hadde jeg vært knallbra, liksom. Jeg har ikke kjent noe, plutselig. Så det er veldig sånn opp og ned, det er knallet. Men som sagt, så er det 380, så er det 50 kilo mer enn jeg skal ha i helga. Da. Bare håper at det er ok ting jeg skal bære, da. Så vi får se. Men, Er det en bra øvelse for deg, sånn ellers? Hæ? Er det en bra øvelse du er på? Jokeris, ja. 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 Det var egentlig best, altså. Egentlig mye mye. Så men det avhengig av knærne er bra. Og ryggen. Ikke sant. Men det er litt sånn litt sånn avhengig av knærne for tiden, så derfor så trener ikke jeg så ofte som mulig, da, fordi normalt er det ganske bra inn, så jeg trenger egentlig bare 3-4 økte på den. Den skal ikke være med igjen, den skal være med på kvaliken igjen, den vi gjør da. Da er det bare 3-60 liksom, så det er ikke noe spesielt vekt. Så jeg kommer ikke til å... Nå etter Uzbekistan så kommer jeg nesten til å røre ned, ikke bare ta den som oppvarming, jeg vet ikke, bare for å ha litt feeling på den. Og tenk på det jeg skal gjøre, og ikke tørre knæet mitt mer enn det jeg trenger. Det var synd at det ikke var bra i dag, da. Fikk ikke jeg den gode feelingen før jeg skulle feire, egentlig. Men sånn er det bare. Sånn, altså. Litt smertestillende, så går det sikkert bra til helga. Det er smerte jeg går til fysioterapeut hele tiden, liksom, så fysioterapeuten sier at det er ikke noe farlig gærlig med selve knæet, liksom. Det er bare at det kommer betennelse i ny og ned, og noe som skjer på visse øvelser og sånn, da. Så jeg har ikke trenet bare som vanlig med det, liksom. Så får bare håpe at det går bra til helga. Hva blir neste øvelse nå, da? Skal jeg nå... På å kjøpe med farmer-skolen. Men der er den 135 pluss stykket. Jeg har ikke vei dem, eller vi har liksom laget den til oss. Jeg var faktisk en bodybuilder, en Jon Morten Thomasen. Åja! Som har laget den til oss. Den er laget av akslingene til tog. Han jobber som mekaniker på tog, NSB. Riktig. Så er pappa laget av han, da. Og han veide han til 135 kilo, da. Han gjort. Hva er vekten som blir brukt i konkurransen nå til Jernia, da? 140. 140. I hver hånd for 40 meter. Så det vil si at du skal gå 20 meter, og så vinner vi oss 20 meter tilbake igjen. Så det er sånn... Ok vekt. Her bruker vi sånn... Internasjonalt så bruker vi like på mellom 150 og 160, kanskje. Som regel. Og den der... På den der så er jeg faktisk eneste som har... Vi har som trener, som har gått med 200 i hver hånd. Vi har bettet på dem masse vekter, og så... 200? Gikk jeg med 200 kilo i hver hånd. Vi gikk bare 3 meter, da, men... Jeg slo en Rikard på det. Vi gjorde det bare på moroskyld en gang. Samme med Jåken her, og Jåken her har vi hatt på 500 kilo. Å fy faen! Men da slo en Rikard da, ikke en Rikard, kanskje en 3 meter, og så gikk jeg en par meter. Det var brutalt tungt, 500 kilo på ryggen. En halv tonn, altså! En halv tonn på ryggen. Du bare sjekke
på moroskyld. Ja, ja, ja. Det sånn, når vi trener sammen, så finner vi på ting. Bare, nei faen, vi bare sjekker liksom, og ser om vi klarer liksom. Så prøver vi. Sammen har jeg trent på VM, så tok jeg en husoppgjørelse som ligger der. Så tok jeg en på klokkpress. Jeg rammer den 150 kilo ned. Formet som en diamant da. Nå tenkte jeg faen, jeg må prøve å se om jeg får det inn over høvet. Da kom jeg og løftet bakken opp, og så klarte jeg å løfte den sånn. Da fikk jeg ikke rett av den, men jeg klarte nesten å plaste den over høvet, faktisk. Så vi prøver sånn en sprell inn noen gang. Ja, ja. Flytende magnesium. Flytende magnesium? Ja. Jeg kjøpte på sånne klatrebutikker. Klatrerne bruker flytende magnesium. Sitter mye bedre. Sitter mye bedre. Og så er det sånn at du trenger ikke å ha på hele tiden. Det trekker seg liksom inn i huden og tørker ut huden skikkelig. Magnesiumpulveret ligger på en måte bare utenpå huden. Sånn som jeg hjelper på konkurransen sånn, som har med grep å gjøre, så har jeg alltid på flytet magnesium. Så kan jeg ha på litt magnesium på der, ja. Kan jeg ha det her, sånn, på gymmet, sånn, så tar jeg på en gang, da starter treningen, og så holder jeg egentlig hele økta. Trenger ikke å ha på noe mer. Det er veldig viktig at man vasker seg skikkelig etterpå. For det er som sagt, det trekker seg inn i huden og tørker ut huden noe jævlig. Så det er viktig at du vasker seg skikkelig med såpa og sånn, eller så blir du som sandpapir i huden. Ja. Og ødelegget blir veldig tørr da. Det blir helt, helt tørr. Trening her også? Nei, ikke så mye. Det blir liksom litt sånn stabbing. Får ikke flyt på det. Men det var ikke nærmest, så var det på joken. På joken så svikta jo det. Nei, jeg så det. Men 100 kilo. Det var 380, men jeg er jo på sammen, så 270. Så det var fortsatt. Så det var greit. Hva er dine sterke øvelser, og hva er dine svake øvelser? Hva er det noe du sliter med? Marken. Marken? Nei, jeg er uheldig å få det tildelt fra han oven med korte bein og lang. Sånn at da blir marken dårlig. Jævla god i knæbøy. Og dårlig i mark. Så der sliter jeg da. Jeg har tatt noen, har en 350 råmark bare. Og er det uten reime da? Nei, det er med reime. Det er med reime, ja. Jeg har tatt 350 uten reime da, med drakk da, for mange år siden. Men jeg bruker alltid reime nå, for at jeg bruker vondt ryggen som regel etter, men jeg kjører uten reime. Nå har låsegrepet sånn her. Så blir det alltid at du lander ryggen litt på skrå. Ja. Da får du belastning, litt feil belastning bak i ryggen da. Så derfor har jeg begynt med reime da, sånn å holde foran og få en fin rett rygg. Mm. Da vet jeg mange styrkeløfter jeg gjør også. Trener mye med reime og sånn der. Kjører bare enkeltløft og tungløftene sine uten reime for å Grepet har du uansett, liksom. Ja. Som regel, når du har kjøret låsegrep i mark, så holder du uansett. Ja. Som regel. Det kommer til skikkelig tunge vekter. Men som sagt så videre, flesteparten trener med reime og bruker låsegrep på de tunge løftene som sykkeløfterne gjør. Da. Bare for å kjenne at grepet sitter og at alt er greit. Og alle strongmennene bruker jo reime, for det er jo lov i strongmenn. Så får ryggen vår nok juling egentlig fra alt andre, egentlig. Fy faen. Med yoke og farmers og stein og alt det der. Ja. Så vi må skåne ryggen mest mulig. Og jeg får jo ekstra belastning på ryggen siden jeg
har lang ring og korte ben, så blir det automatisk nesten at jeg retter ut ditt ben og bruker mye rygg, da. Mm. Så... Jeg gjør noe sånn tålig, da. Finnmark har noe sånn 350 råmark, liksom, og... Endelig skaffe meg en drakt nå, som begynner å gi meg litt hjelp, så kanskje jeg får opp noen kilo etter hvert. Men jeg tror ikke... Jeg tror alle har kjent for å se 400 kilo i mark, tror jeg. Men så får det en 380, så er jeg fornøyd. 400 i bøy, det har jeg mer eller mindre. Jeg har gjort 3,85, gjorde jeg etter 3 økte med utstyr, så tok jeg 3,85. Før VM, liksom, så der vet jeg at jeg kan ta 400 pluss, liksom. Så... Jeg henter inn i den på benene mine, men... Det er sjeldent at det er noe med ben i strongmann, og ja, det er som regel markløft. Det er bare VM, og det er knæbøy, da. Og det hadde jo jeg, for eksempel, i fjor. Der... gjorde jeg det ganske bra. Jeg var den... fjerde beste bøyeren, tror jeg, i hele VM som vant bøy, da. Så det var ganske greit. Men ryggen, så vi er konstruert, vi får utdelt en kropp, liksom, så må vi gjøre det beste ut av det. Det beste selvfølgelig er jo å være proporsjonal og være god i alt, da. Det er veldig få som er det, da. Det er bare kanskje en saviskas i verden, tenker jeg, som er god i absolutt alt, da. Både knæbøy og press og markløft, da. Som regel så har de en av tingene som er best, liksom. Det er mange som har sånn som Terry Holland og guttene, de har bare 33 knæbøy, liksom. Men så har de 400 pluss i mark, liksom. Ja. Og til meg så er det motsatt. Jeg har 400 pluss kanskje knæbøy, og 33, 40, 50 i mark, liksom, så... Men sånn er det bare. Det er bare en øvelse som gjør det beste, og han gjør det nye, men sånn. Bare så. Da har du også kjøre Kallonsen som står rett hit. Så får jeg ta en runde. Hvor langt er dette her, omtrent? 40? Ja, det er 20 fra vegg til vegg, skulle du si. Cirka... Cirka 40, da. Ja. 16 er jo ikke verst. 16. Sånn, ja. Kjenner jeg. Ser du hva knærne? Ser du hva benene mine svikta litt der også? Svikta litt? Gjør du det?